Velkommen til Morerbakken. I dag så skal vi vise idretter man kan gjøre med fotball. Ja. På skolen. Så vi starter med fotball da. Og da kan jeg starte med å sparke opp ballen. Så den som får den da. Altså starter. På basketkurven med en fotball. Ok, så nå skal jeg skyte baklengs i kurven. Ok, så nå skal jeg skyte bakfra på kurven. Nå skal jeg skyte ballen opp i kurven med beina. Ok, så nå skal jeg skyte her innifra. Så jeg håper det går bra.